folkens, det er Abdur her på Ulanar i dag. Det er lørdag, og det er så fint vær. Sola skinner. Og så, jeg står her også, det ser rett borte der, det er sånn trevannstårn. Og så beveger jeg til venstre, så jeg ser det Holmenkollen oppe i bakken. Og så går videre, videre, videre. Der borte det er sånn kolsåstoppene, og så videre det er nest på den, og så der, oi, Oslofjord, og så litt lenger bort til venstre, bak disse trærne, det er ikke bare Åse. Åh, herlig, åh, herlig.